Ja. La meg gjennom det. Mekkon! Takk, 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 takk. Ikke noe å drepe deg med. Ja, det er faen bra da. Har dere medisken? Det hørte jeg. Har dere medisken? Nei, nei. Jeg har. Ah, faen. Forgang ble drept, vet du, og Benny gikk rett forbi her, mens jeg stod på. Sorry, jeg kan godt se på deg, men jeg får ikke bekreftet det. Det hjelper ikke å se på. Jeg kan stå her, ja. Det hjelper ikke å se på. Jeg kuter nedi her, jeg har en nedi her. Ok. Men du sa navnet ditt var rødt. Jeg bare kødda. Ja, eller gjorde det. Det sa jeg også, skjønner du, når jeg var i posta i sted. Når du husker jeg sa det til deg. Ja. Hva sier Simon til deg? Ja. Sier han noe lurt? Jeg får ikke helt med meg hva han sier, egentlig. Der er jo Simon. I faen. Skal kut. Bare kut fra han. Hallo? Ja. Hallo? Hei. Hallo. Lever du? Hei. Jeg lever. Ja, du fant kroppen. Ja. Jeg har akkurat sømmånet Simon nede på Simon S. Det er jo genialt, det er bare, kanskje jeg sier Simon til deg, bare så kommer Simon. Ekkorn? Ja? Vi var jo koset bort i venstre siden der. Ja. Var det noen flere rett med oss? Kim løpte den veien etter at vi stakk ut i hvert fall. Kim var hjemme, er på admin, og holdt på å gjøre noe der. Ja, han passerte meg når jeg gikk opp til Koms. Og Skull står i weapons. Weapons, ja. Ja. Men like ligger oppe i admin 3 nå. Det er ikke en gående i hvert fall. Jeg så det litt i hvert fall. Ikke si meg på dette killet, tror jeg. Jeg så Kim sprang forbi, og så sa han bare, å faen. Nei, jeg sa, ja, fordi jeg så deg. Hva faen tror du? Jeg er jo alltid still, Kim. Jeg dreper aldri noen. Faen, jeg er sykepatt. Excuse me, du fikk meg kastet når du viste at jeg var crewmate i sted. Jeg visste og visste. Du skjønte det. Ingenting er riktig. Alt er... Men så du Kim oppe i Apme 3, Ekorn? Nei, vi møtte jo han utenfor... jeg var jo på weapons, det var der de møtte meg. Hva du snakker om? Men han løp mot venstre siden bare. Okay. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg løp mot høyre, for jeg møtte Benny på Vitals. Det stemmer. Ok, greit. Hvor var folken da? Jeg og Ngoni var inne på Specimen Room, og da kom Simon kutene etter at jeg sømmer noen. Jeg baner med hasa vekk. Ok, så Hanne, Ngoni er safe, Simon og Benny er safe. Kim ja, det tror jeg. Benny var jo ganske... Skurl var med meg nå. Ja, jeg har sagt at Skurl er safe. Men Komari da? Hvem var det som var inne på Office? Komari, hvor er du han? Jeg er rett utenfor Office. Er det noen som kan clearly komme i? Det er derfor jeg spør om hvem som var på Office. Det kan ha vært meg, men nå husker jeg ikke. Akkurat nå. Det er et kjempeproblem å være gammel. Jeg har aldri vært så sikker på at jeg er på Specimen Room. Kim sa jo at hun var på admin, det er Office. Nei, er ikke Office, er det der vi står nå. Okay. Ikke Office. Admin er der du kan se hvor folk er, og så er det Vitals som er oppe der. Stemmer. Jeg skipper den i hvert fall. Altså, jeg står med lava-saken, altså. Det der er... Hvilken lava-sak? Ja, nå har jeg sett det er 8 igjen, vi kan skippe. Er noen med på Yacht Titanic? Jeg vet ikke hvordan jeg gjør det, men jeg blir med. Ja, Hanne, du blir med på Yacht Titanic. Du står ved lavaen, og så står jeg bak deg og holder rundt deg. Ok. Jeg tror ikke jeg har lava-greia, men jeg er klar, ja. Jeg kan gå og lage musikk, jeg vet det. Ja. Kom her. Kom her. Så er vi helt på tuppen der. Sånn, ja. I see you, I feel you. Han er slutt på mora. Ja, nå er det alvor. Nå er det blodig alvor. Men takk for den opplevelsen. Det var veldig hyggelig. Dere var så søt at... Ja. Vi vet. Neste gang vil jeg være Rose. Ja. Det er greit.
Har du hørt det, Anne? Jeg koser meg. Hva film skal vi ta neste runde, da? Løvenes konge. Ja! Sirkel av liv! Er mer en bomba? Du er en bomba. Jeg vil være bomba. Nei, Benny er litt mer bomba enn deg, tror jeg. Ja. For å være helt ærlig. Jeg kan jo ikke være så rar, dere. Hvorfor det? Nei. Vi må ta og springe den. Ja, den dag vi blir født her på jorden. Nice. Åh, så jævlig nice. Oi. Jeg skal ha vært over i. Nå drev jeg å varme opp til Circle of Life her. Ja. Så der, altså, når jeg så at du drepte din som startet med oss der, så bare, ok, da tar vi neste mann. Ja, jeg håpet på at du hadde kullene. Ja, jeg håpet på at du hadde kullene. Ok, han da er Simba, og du er Rafiki. Ja. Vi begynner på en siste. Vi begynner med det. Ja. Redd? Yes. Jeg må ta en til. Benny, skal du være orkester igjen? Runden der, det var artig. Er det hva som er kommet? Nei, den var ikke artig. Skyred kan syng, for han kan jo til lyst til å syng, ikke her? Hei. Ikke ta den tonen der. Kom. Faen! Hvor er orkester da? I den sirkel av liv! Ok, ja, ikke sant? Nei, nå er vi... Nå er jeg hevden... Oi, det er to! Det er derfor vi ikke hadde... Den er ikke kom, ja. Jeg hørte nå akkurat Benny sa at han hørte oss, eller var det noen andre? Who knows? Jeg fant Simon rett utenfor Electric. Jeg tror Benny ligger der, for de løper mot venstre i sted sammen. Ja. Misforstå meg rett, men det er til pass for den, Simon. Ja, det synes jeg ikke. Ja. Men han... Jeg og Ngoni, jeg har kastet Ngoni blant kyr, det holdt jeg på så. Circle of Life borte ved lavaen. Har dere vært sammen hele tiden? Ja. Vi har gjort Løvenes konge. Jeg tror ikke jeg kommer i, men etter jeg ble playet så jævlig stav, så tror jeg ikke på noen lenger, egentlig. Står dere ikke på noen? Faen meg, trust issues. Dette spillet kan medføre trust issues. Ja. Jeg holdt på å fylle på bensin, jeg. Tror jeg ikke noe på. Jeg har bare gjort én task, og det var nøkkelen i starten, og så kuttet jeg rett til lavaen med en gang. Vi gjorde The Circle of Life, det er den største tasken av alle. Ja. Jeg sprang rett til spesimen for å være alene der. Jeg ville ikke ha med meg noen ned dit. Jeg hater å være spesimen. Men hvem var det som var på Electric nå, da? Ingen. Jeg er på lab i hvert fall. Jeg hørte i hvert fall hun kommer i bare... Nei, det er i hvert fall ikke. Akkurat noen der reporter. Fant like. Så du ekoren inne på lab kommer i? Før lyset gikk? Han sier at hun står her på teleskopet nå. Jeg så jo med deg på drillen der, Kim. På begynnelsen. Så gikk jeg videre inn på lab. Ja, det var du helt rett i, faktisk. Ja. Jeg sprang bare forbi deg, Kim. Så... Ja. Du så meg på lab, faktisk. Jeg vet ikke lenger. Vi skipper på 7. Ja. Så meg og han er helt useless denne runden. Ja, jeg kan ikke brukes som rævåt. Ikke med en god lyskaster i gang. Ja.
Nå må vi være flinke her en gang. Ja, nå full skjermings. For leke seg. Få på det lyset i hvert fall da. Dette er alvor. Bom, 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 bom. Jeg hører ikke om det er i ordet, kan. Jeg går, jeg. Bra. Ja. Der, jeg. Plopp. Nei, men i svarter har jeg tatt. Har vi en som kan spille gitar på neste Titanic? Det er Bobby. Ja. Jeg har spilt den på munnharpe. Ja. Det var bare det jeg skulle si. Nå skal jeg gå og gjøre tasks. Faen! Ja, takk. Å, her blir vi dobbelt lilla. Å, det er dette lilla her. Lilla, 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 lilla. Hallo, Engoni! Ja, ekorne. Få ut. Engoni! Få ut ekorne. Jesus, det var balls kill. Her kan vi prate. Han er så lei nå. Var det skvirl? Ja. Vet du hva, jeg er så drittlei av å være imposter at jeg ikke engang teller riktig hvor mange plass vi er på. Jeg tror det var skvirl, ja. Og så kan jeg si en ting. Fuck you, skvirl. Fuck you. Og det var ikke meningen å slå Benny i første runden. Men han har en tendens til å være feil sted til feil tid. Ja, men Benny, hvorfor kommer du ikke å sang på oss? Så, men jeg tror kanskje at det var han, jeg. Ja. Hvem han, du? Ja. Ja, han nesten ser røk å se. Det er gitaren, vet du, det er som gjør det. Jeg skulle bare gjøre det, så jeg hadde lyset på, så tenkte jeg, kanskje demmer går til lyset, så ble jeg plutselig... Nei, det var ikke dobbelt kill. Det har du det selv å takke. Hei, kom Marie. Hallo! Du er ikke imposter, du heller. Nei. Nei. Nei, nei, sånn er det av og til. Ja. Kan ikke skjønne hva det kunne vært. Hei, Hanne, velkommen til dødsriket. Hallo! Nei, men Hanne, er du død? Joho! Måtte du ta Hanne nå siden Hanne var klær. Ja. Hva tenkte du når du drepte meg og stakk kniv i ryggen til meg? Jeg tenkte at ingen kom til å komme ut av Electrical raskt til å se meg stikke av. Aha. Hello! Oh, ikke drept meg! Ikke drept meg heller! Yeah. Hei, Tasper! Fy faen! Tasper! Fikse deg, vet du, Squirrel! Det er så morsomt med den fulgumpere. Hæ? Det er artig, ja. Ah, fy faen. Hva spyd, dobbelkelig starten, da. Jeg hører han i nærheten til å synge. Men jeg gir meg, folkens. Nei, det gjør du ikke. Nei, nei. Snakkes. Nei, nei. En til, en til. Hei da. Jeg gjør meg også, så får dere... Nei! Ha, takk for gamet, og så får dere en riktig god natt. I like måte! Ja. Snakkes. Ha det. Ha det. Ha det. Dette er den største bonding-opplevelsen jeg har hatt noen gang. Vi kan sette på én imposter, da, vet du. Ja, ja, det er det nå. Den er det nå. Det blir automatisk på 6 stykker. Ok. Det, så, det står fortsatt 2, da. Ja, det står ja men det er min 1. For det må være en, ja. Okay. Ja. Ja. Det er ikke vits å ha 2 imposter på 6 stykker, da. Et dobbeltkill som dobbelt blir ferdig, ja. Ja. Fort ferdig. Ok, jeg kan meddele at jeg er ikke imposter nå heller. Det er ikke jeg heller. Ikke heller, for et sammenfell. Åh, man. Yes. Det var på sammenfell, var ikke det? Flott, da blir det enkelt game.
Skål, stå litt stille der. Skal vi bare gå mot en skål en gang, eller? Nei. Ja, ok. Oi, ja. Squirrel. Jeg så ikke hvem det var, da. Jeg tror det var Squirrel, men jeg vet ikke. Jeg kan i hvert fall meddele at... Jeg tørser ikke nå. Jeg kan meddele at jeg har fått fra dere for lenge siden. Nei, det var Squirrel vi så. det var ikke meg, altså. Det... Dette, hvis du står i en rar vinkel på mange, så er det en bug som gjør at lilla eller brun ser.